annerledes av oss. Hei, vil du bytte pose med oss? To lag skal løse 24 klimachallenges gjennom hele desember. Det første laget består av Silje og Nelly, og på det andre laget finner vi Kattekryp og Kane. Hvem vinner den gjeveste prisen og kan kalle seg for årets klimanisser? I dag skal dere få andre folk til å bytte plastposen med bærenett. Ja, fordi plast er ikke så veldig bra. Nei. Det er helt riktig, Kattekryp. Det er viktig at vi lærer oss å bruke mindre plast, og at vi bruker andre ting om det er mulig. Et bærenett er for eksempel et veldig godt alternativ til plastposen. Ja. Det er det. Bra plan. Lagene skal nå ut med et bærenett og se hvem som klarer å få en person til å bytte til bærenett så fort som mulig. Okay. Og vi setter i gang. Klar, ferdig, gå! Ok, jeg har en bærenett. Okay. Løp vi? Løp. Ok. Ser du noen? Der, det er noen her. Og da, pose. Der, pose der, pose! Skal vi beine opp til han der? Ja, ja, ja. Ok. Kan vi få posen din, så får du den posen der av oss? You wanna switch bags? Ok, engelsk. Der, pose. Der, her er det. Her. Unnskyld. Vi er med i en konkurranse hvor vi skal bytte deg i en plastpose. Kan vi please kan vi få lov til å bytte med deg? Du får den annerledes av oss. Ja, så får du den av oss. Hei, vil du bytte pose med oss? Vi har et bærenett. Og få en litt mer miljøvennlig pose. Ja. Er det greit? Vi er der sånn klimagreier. Og det er fantastisk. Så grei du er. Så kan du holde den oppi? Ja, det får jeg. Bare held oppi. Du er helt nydelig. Og nå er du miljøvennlig når du får et handlenett. Tusen hjertelig, vær så god. Takk. Hei, hei, hei. Har dere dårlig tid? Ja, dårlig tid. Å ja. Den må du kanskje ha. Nei. Nei, det var ikke. Inkvittering. Takk skal du ha. God jul. Å, kvittering. Vær så god. Jeg er ikke kjærlig. Kjærlig. Du må ta med posen da. Ja. Ah, super, takk skal du ha. Ha det bra. Kom igjen. Nei. Den. Det er greit nok det. Ja, men jeg hadde forstått. Kun i norsk. Vi vet at begge lagene har nå 6 poeng fra tidligere konkurranser, så det blir jo utrolig spennende å se om noen av de faktisk får en head start i denne konkurransen. Var det gøy å løpe litt? Ja. Det gikk jo ganske fort for begge lagene. Ja. Et av lagene brukte 1 minutt, og det andre laget brukte 1 minutt og 10 sekunder. Er det 10 sekunder i forskjell bare? Riktig. Oi! Og vinneren er... Kattekryp og Kane! Oh! Oh! Det hadde jeg ikke trodd. Det var bra. Du burde sitt lang tid. Det var bra. Ho, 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 ho. Ja, ja. Det er vårt seiersrop. Her river gutta unna. 1 poeng ekstra til de. Skulle tro nesten at de fikk hjelp av klimaet selv. Nå skal vi over til dagens klimaquiz, hvor du kan vinne denne fete klimanisse t-skjorten. Alt du trenger å gjøre er å skrive i kommentarfeltet. Og her er dagens spørsmål. Kan det være mer miljøvennlig å ta med seg egne poser når man går i butikken? Er det A, ja, eller B, nei?